sånn. Faen, det er vondt i ørene. Kine. Hva er det nå en krisenspø? Jeg får litt tennveske. Faen, det er jo ikke noe mer igjen da, han. Hvordan? Hva er det? Hallo? Ikke hallo på. Skal han få lov til å si et siste farvel? Nei. Nei. Nei, ikke til den der. Sikkert rett den andre enn meter på. Ja, det. Faen, det er jo ikke noe igjen av drakta. Litt. Det er det som jeg mener, da. Det er godt selv om han skal her og spise fast. Ungen kommer til å få seg en liter på øl. Da vil vi løpe bedre på ungen.